Høgskolen Stord Haugesund ligger i naturskjønne omgivelser, og dette utnytter en så snart muligheten byr seg. Som da førskolelærerstudenter fra natur- og friluftslinjo og grunnskolelærerstudenter som tar faget mat og helse, slo seg sammen i strandkanten for å lage sjømat på gamle måten. Fortell hva det er som foregår her i dag. I dag så skal vi ta opp fisk og krabbe som vi har lagt ut krabbeteiner og garn i går, og nå skal vi ta det opp i dag. Ja. Så skal vi lage mat. Ja. Supert! Hvordan er det du lager mat her i dag? I dag så har vi, nå har noen mor ut og hentet garn og fått masse fisk. Så har vi sløyet og filetert det. Og så er det noen som har lagt samisk brød som vi skal lage, og rundstykker som vi skal lage på 20 steinsovnene. Og så skal vi koke krabbe og fisk på pagodebål da, som vi har lagt der. Hvordan synes du det ligger an nå? Nå begynner det å se ganske bra ut. Vi har fått fyr i bålet og varme på platene, så vi satser på at det skal bli godt med mat nå. Smaker litt som polarbrød.